Och då så går vi lös på tredje och tar tredje. Armen på siden igjen. Andreas, gå på side her. Ingenting! Stikke hodet mellom beina på den! Stikke hodet mellom beina! Ut på albuene dine! Ut på albuene! Ut på albuene dine! Stikk mellom beina på den! Gå mellom beina! Kom igjen!